Han en tok full damage. Begge to tok full damage. Så det er utrolig mye hemmeligheter allerede sett. En av de, det er å kunne få tak i denne hoppeskoa. Det finnes noen forskjellige, og hvis dere ser flere av dem, legger dere veldig. Det er lama der. Nei, vi går her. Jeg lander på vanlig huset vårt her nede. Jeg og Lloyd har fått et hus i The Spire allerede, folkens. Ok, jeg tror ikke det er så mange. Jeg har pumpe. Okay, jeg har pumpe jeg også. Let's go! Og så har jeg big shit. Let's go! Jeg også. Oi, å oh, nei. Nei, så hører du frem her. Var det greit, eller? Ja, ja. Og de går på... Jeg farer litt nå. Jeg farer litt nå. Hva trenger du nå? Nei. Ok, da går vi da. Det er greit. Prøv å finne hvor de er. De er bak her. Hun er 40. Gå rundt. Ja. Kom her, kom her, kom her, kom her, kom her! Å, skjønne posten! Shit! Løp, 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 løp! Jeg må skille det. Gjør det. Eller jeg må... Bare løp, bare løp. Oh my gosh, dude. Øy meg, Tia. Jeg må også puste litt. Det der ble litt for kalt for meg. Jeg har masse minus da. Jeg har minus da. Deilig. Håper ikke hun følger etter oss nå. Jo, hun følger etter oss. Hvor er du? Tror jeg er på toppen der. Jeg løper vekk. Jeg skal gi deg minus. Ja, ok. Jeg sitter der. Å nei. Nei. Jeg farmer litt, ass. Jeg tror hun er etter oss. Tror du det er ett lag til ned mot reboot-vanen, liksom? Jeg tror det. Jeg ser de. Jeg ser de, ja. La oss stikke. Jeg har et medkit. Deilig. Hvor low er du? En HP. Man ser ikke at du har liv engang. Alright! Farlig. Drastig. Nå skal jeg faktisk gå med pumpe og... Jeg hørte noen. På zipline. Åh? Jeg ser dem ut. Nei. Jeg hører dem. De er oppe på botten. Ok, jeg skulle videre pushe oppover der, ass. Vi har ikke så mye max til det, på en måte. Åh, jeg har litt lyst til å ta dem, da. Ja, ok, la oss gjøre den fight i botten, sånn. Ok, vi tar zipline her. Ok. Jeg må gå opp på toppen med meg. Jeg prøver å komme opp der nå. Ja. Deilig! Let's go! Ok, da kan vi gå for... Ja, da kan vi gå på en Lamitos. Oi, shit. Vi går på Lama, da. Please, er det noe zipline den veien? Nei, det er det ikke. Oi, jeg ser noen! Der! Fyre, jeg bomma. Kompisen er bak der. Ja, ser den.
Ikke gjør start, start ovenfra, altså. Jeg bygger meg opp på brua. Ok, bra. Skal vi gå, eller? Ja, jeg kakka den ene. Og så var den nede i... ja. Oi, shit, av meg! Han var en laser, eller? Han pusher. Hittet den igjen. Bro, hva er det der? Gitt der ned. Nei, jeg må bokse ned. Han kommer der, han kommer der. Loadouten min er litt rar nå, men ok. Vi fortsatt er her inne i ballen min. Det har vært fight der, hørte jeg. Jeg ser ingen her. Jo, det er her borte! Det er fight, det er fight, det er fight. Ser du for at du treffer før du skyter? Ikke skyter, hvis ikke du treffer. Det står en. Hvem er der borte? Åh, jeg satt med buaen min! Hvor er buaen min? Oh my gosh, jeg kastet alt sånn. Du død. Jeg skjenker, jeg skjenker. Hva er der inne? Hva er en som døde nå? Han er alene da. Det er fokus. Nei, der er han. Ja, det er fokus, han er alene. Han er skjenker. Satt en 100? Åh, oi! Hva er det du gjør? Er det om fire i dag? Jeg tror det, altså. Jeg luter på andre dine, så vi tok her borte. Han hadde rocket launcher. Let's go! Åh, han har funnet sånn der hemmelig greie. For det er der du finner det. Nei. Åh, jeg ser noe foran oss. Nei. Åh, det er de der greiene i lufta. Åh, jeg er max ammo. Jeg kan ikke plukke opp mer ammo. Det er det, da. Du vet de der løvene som blåser i... Ja, jeg vet det. Det tror jeg er folk, liksom. Det er skummelt. Åh, jeg skal sjekke om jeg kan oppgradere kompa mi når vi kommer inn. Craft, det. Craft your comp? Jeg har ikke prøvd den, nei. Oi, det er som du vil jakte på ulver. Da... Ser du det? Hva hørte de? Ja, det er. 40-4. Jeg ser det nå. Han går over vannet. Ja, men kom deg på andre siden først. Han er alene nå. Nei, han er ikke alene. Nevermind. Jeg crafter litt, jenter min. Før vi går videre. Ok. Jeg vet ikke om du får crafta nå. Vi går nok mot supply-droppa. Jeg gjør det inni her. Jo, jeg får faktisk crafta, tror jeg, altså. Skal vi se. Crafting. Kan jeg crafte? Nei, jeg har ikke... Ah. Jeg kan crafte en blå AR. Der. Oh. Nice. Du kan ha... Se her, du kan ha 14 sånne her. Kanskje jeg kan crafte det, da? Jeg tror de skyter ned droppet. Gjør det. Ja, du gjør den. Ok, hvor tenker vi nå? Vi går jo og surpriser dem, gjør vi ikke? Du gjør det? Ja. Det er noen bak også. Ja. Hvis vi heller går forbi kaffe. Oi! Jeg hørte en som... Jeg hørte en som brukte glad. Her, her, her. Noen som skrimmer veldig. Men det kan ikke være de som kjøter med pumpe der. Åh, de er! Ja, her, ja. Jeg er bomma. Ok, de skrimmer. Ja, la de skrimmer, la de skrimmer. Vi gidder ikke å gi fra oss hagen. Og så skjøt de mot... Ja, da. Skjøt på oss? Ja, what? What? Jeg går inn. What? Jeg har minis på meg. Jeg må bruke medkit også, jeg ser. Jeg hadde helt glemt det, at jeg var low. Ok. Skal vi skrimme vi også, eller? Skal vi skrømme litt grann? Åh, jeg hører fight! Det er bra fight! Jeg må farme litt, jeg. Jeg har masse. Har du? Eller jeg har ikke masse, men... Åh, nå har jeg taktert. Det er litt bra. Hvor mye har du nå? Hvis du har masse... 4, 3, 2. Ja, da har jeg 1-1-1, for jeg ga alt til deg. Åja. Bare gi meg wood. Sånn. Det er veldig. Oi. Er de her ute, eller? Hun er her nede.
Åja, de fighter. Ja, de fighter, så vi går dit da. Da, tre. Og du vil gå rett på, tenker jeg. Jeg har tokka white, jeg tokka nede. Jeg ser det. Jeg tror det går bra. Jeg tror ja. Ok, vi må bygge opp. Ja, vi må bygge her også. Jeg bygger her. Jeg går inn i her da. Ja. Har du medkit og sånt eller? Nei. Ok, jeg kaster ut da. Herfra liksom. Jeg har bare minus. Nei, det gikk ikke. Jeg kaster ut sånn. Åh, hvis jeg løper langt, ass. Det er noen targeter, ass. Det er irriterende. Det er tre laget, da. Inkludert, ass. Så må du bare fokusere. Ja, hvor mange kills har du? Hæ? Hvor mange kills har du? Sju. Mangler du? Sju! Ja, ikke mer max, forresten. Åh, babe. Du kan bruke så mye. Skal vi farme et sted, eller? Sånn. Nå har vi lite max. Nå må vi spille her smart. Jeg tror vi tar zipline nå. Ja. Åh! Du må få gått inn i et sju, så farme han der, liksom. Det er folk oppå der. Ja, jeg så det. Jeg tenkte det dumt. De hopper ned på meg nå. Han en tok full damage. Begge to tok full damage! Vi er begge døde, jeg ligger her. Hæ? Begge hoppa ned for å ta meg, og så døde de begge to av full damage. Nei, døde de for å ta deg? Begge to! Hæ? Så de døde rett ved oss, da får vi håpe de er Mats da. De hoppa ned for å eksekute meg. Og så bare, begge to var didn't stick the landing, didn't stick the landing. Tok du med begge medkits som jeg kastet på deg? Ja. Ja, bra. Og minis nå da. Gå og ta medsa, gå og ta medsa di. Ja, hvor er det, ja? Det var ett lag igjen. Ja, hvor er det igjen da? Det er over oss. Hvis du rekker den. Der, jeg ser det. Jeg håper det er særlig igjen, altså. Ja, jeg håper det var meds da. Ja, det var ikke noe særlig. Da er det bare ett lag igjen. Ja, det var de som var i vannet. Ok, jeg vet ikke hvor det blir landet. Jeg prøver å finne det, liksom. Åh, du er så dårlig på å lete. Du er like dårlig på å lete folk da, som du er hvis du skal finne noe her hjemme. Ja, hvor er du dødelig? Her? Ja, jeg prøver å flekke det, da. Her er det noe. Ja, her ligger det, her ligger det. Ok, bra. Jeg kommer inn. Åh, shit! Jeg ser dem, jeg ser dem, jeg ser dem. Hvor er det, da? De er på meg. Nei. Åh, oh, nei. Det var det. Gå kom deg ned, kom deg ned. Kom deg ned, ja, og gå inn i et hus. Førte han. Nei, der døde jeg. Oh my god. Han døde i stormen. Det er Edvin! Å, kom, kom ned! Hvis du kan. Får du løsse meg? Nei! Nei, han er på deg. Nei! Sorry! Jeg hadde ikke rukket på resten, for det var bare han igjen. Åh, det var andreplass igjen! Når skal vi få til et win sammen, Blade? Dette er fjerde andreplassen vår! Folkens, husk å legge en like på denne videoen her. Hvis du vil se oss vinne, altså reisen vår på å vinne sammen med duo Fortnite. Det var så morsomt, folk døde av Fall. Han der døde i stormen, han som du tok. Er det mulig? Ha det!